jeg mindes ofte den lille gutten på vej fra skolen med tunge skridt. Med sorgfuldt ansigt og bøjet nakke og noe trist i blikket sitt. Han var av dem som hadde tungt for å lære, og hella satt og drømte seg vekk. Og hjemme ble han alltid refset, for faren fikk han stadig større skrekk. Han visste et sted der det aldri er spørsmål om karakterer og skoletrinn. Det hadde han hørt i kristendomtimen. Kom som du er, du vil slippe inn. Jeg hørte aldri den lille gutten juble i glede og smile og le. Men ofte gråt han og følte seg sviktet av faren som aldri lot gutten få fred. Hver dag gikk han hjem med banken i hjertet og med en angst som ingen forstår. Og faren nølte aldri med å gi ham stadig nye dype sår. Så kom den dagen da alle er glade med samme sol og med skolefri. Men en gikk ensom med skolevesken og kjente gråten i halsen svi. Han gikk en annen vei den dagen, vekk fra skolen for siste gang. De fant ham en morgen i et tre i skogen, men solen skinte og fugler sang. Det ble til slutt mer enn han kunne bære. Det var hans utvei for å få fred. En karakterbok flekket